Jeg vil på vegne av stiftelsen Dialog for fred og medarrangører David Bakke og Morten takke dere alle for å stå sammen om mot ekstremisme i det norske samfunnet. Enten det er kristne, muslimer, jøder, hinduer, troende eller ikke troende. Det er også en spesiell dag i dag. Det er faktisk 11 år siden Benjamin ble drept av nyrasistene på Holmlia. Vi har lagt et ganske tøft år bak oss med tanke på det som skjedde 22. juli. Og vi kan ikke tillate hverken trusler eller terrorhandlinger fra ekstremister rettet mot vår kjære demokratisk og fredelig land Norge. Vi respekterer at alle har rett til å demonstrere og ytre seg. Men vi kan ikke tolerere ytringer som kan tolkes som oppfordringer til voldshandlinger. For ingen verdensreligioner tillater at uskyldige liv blir tatt og blir drept. Jeg har et budskap til ekstremistene her i dag. Og det er at det er lov å angre. Og jeg oppfordrer de til å ta avstand fra ekstremisme. Og heller jobbe for fred og bidra til å minske avstanden mellom mennesker med ulike bakgrunn i det norske samfunnet. Med disse ord vil jeg gi ordet videre til fredsforkjemper og tidligere statsminister Kjell Magne Bondevik. I Norge har vi frihet til å tro, tenke og ytre oss fritt. Og derfor vil vi i dag også bruke denne friheten til å markere en front mot all ekstremisme. Og med det tenker jeg på holdninger og oppfatninger som er preget av mangel på respekt for andres oppfatninger. Og som i ytterste fall vil bruke vold for å bekjempe andres holdning. Vi trodde vi var spart for noe slikt i Norge. Men det er vi altså ikke. Og vi fikk den 22. juli i fjor det verst tenkelige eksempel på dette. Men vi har også hatt, som vi ble minnet om nå, rasistisk motiverte drap av Benjamin på Holmlia. Og vi har hatt skyting mot den jødiske synagogen her i Oslo. Slike ekstreme handlinger tolererer vi ikke. Og de må bekjempes også ved lov. Men det er også farlig hvis noen utvikler ekstreme holdninger og tanker som så igjen kan føre til slike handlinger. De må vi derfor også bekjempe. Men da gjør vi det slik som i kveld, med ord og holdninger og ytringer og demonstrasjoner. Ekstremisme kan springe ut både av politiske og religiøse og ideologiske oppfatninger. Det er lov til å ha klare og sterke standpunkt. Ja, for dem som vil også ytterliggående standpunkt. Men det er når en ikke respekterer at andre kan tenke og tro annerledes. Det er da det kan gå galt, og det er da det blir galt. Selv har jeg, som alle dere vet, et klart, både politisk og trosmessig ståsted. Men nettopp derfor forstår jeg og respekterer jeg også andre som har sine ståsteder. Og derfor har jeg også i politikk samarbeid med andre som har andre politiske oppfatninger. Og derfor er jeg også nå engasjert i mitt nåværende arbeid i interreligiøs dialog med mennesker som tror annerledes enn meg. Og noen har sagt at det må jo være vanskelig. Nei, for den som selv har en oppfatning, så er det mulig å respektere og forstå nettopp at andre kan ha sine. Og så skal vi lære oss å leve fredelig med disse forskjellene. Så takk for at dere stilte opp i kveld og står opp for dialog, for respekt og for toleranse for at vi skal leve sammen i dette og i det internasjonale samfunn med ulike
oppfatninger. Tusen takk til Kjell Magne Bonnevik. Nå har jeg gleden av å gi ordet til Høyres stortingsrepresentant Afshan Rafiq. Kjære alle sammen. Jeg synes det er flott at vi alle som har kommet oss ut i dag, deltar på denne viktige markeringen. Det er faktisk slik at hver og en av oss har rett til å være stolt av vår bakgrunn, vår tro, vår arv. Men ideen om at det som er vårt nødvendigvis er i konflikt med det som er andres, er både feilaktig og farlig. Den har ført til uendelige konflikter og har ledet mennesker til å begå de verste forbrytelsene. Vi kan være glad i det vi selv står for, uten å hate det og de som ikke er som oss. Vi har nå tydelig sett hvor store og forferdelige konsekvenser enkeltmenneskers handlinger kan få. Det viser at det betyr noe hvilke holdninger hver enkelt av oss har. Hva vi velger å bygge livene våre videre på. Og ikke minst hvordan vi velger å bruke det til det beste for hverandre og samfunnet vi lever i. Etter 22. juli kan vi aldri igjen tillate oss å tenke at våre meninger og holdninger er uten betydning. Vi må kjempe hver eneste dag for det frie og åpne samfunnet vi er så glad i. Det Norge vi vil ha, skal ingen få lov til å ta fra oss. Vi vil ha et Norge hvor vi lever sammen i fellesskap med frihet til å mene og ytre oss. Hvor vi ser forskjeller som muligheter, og hvor friheten er større enn frykten. Gud har gitt oss evne til valg. Vi kan velge å dempe lidelsen. Vi kan velge å arbeide sammen for fred, frihet, toleranse og demokrati. Takk. Takk til Afshan Rafiq. Da vil jeg gi ordet til statssekretær i Barn- og likestillings- og inkluderingsdepartementet, Henriette Westerin. Tusen takk for det. Det er kaldt ut i dag. Vi må sammen nå klare å ta vare på den varmen som vi husker fra rosetoget i sommer. Fra da vi sto sammen etter tragedien den 22. juli, hvor vi sto sammen, hele befolkningen, mot ekstremisme og mot vold. Det arbeidet er det vi må fortsette med. Og derfor så er det så godt at dette initiativet også er tatt i dag. At det er en markering mot alle former for ekstremisme. For det er på sin plass, både som en påminnelse om at det har gått et halvt år siden terrorhandlingen i sommer, og fordi det er viktig å imøtegå ekstreme ytringer og holdninger med fakta og med klar tale. Vi kan ikke tie ihjel ekstreme ytringer. Det har det blitt stadig mer bevissthet rundt. Enten de kommer fra folk som ikke ønsker et flerkulturelt samfunn, fra religiøse grupper eller fra andre aktører. Vi må svare med argumentasjon, og myter må bekjempes med fakta. Vi må jobbe sammen for at Norge skal være et trygt samfunn som bygger på tillit. Vi har vist at vi kan stå sammen, at vi kan jobbe sammen på tvers av religioner og bakgrunn. Og det er dette fellesskapet som vi må fortsette å ta vare på, så at vi må sammen redusere motsetninger, bekjempe det ekstreme og skape et enda mer inkluderende samfunn, slik at neste generasjon kan vokse opp i et samfunn som aksepterer forskjellighetene. Så vi må bare stå på videre, slik at varmen fra tragedien i etterkant av tragedien i sommer kan være det vi bærer med oss i vinterkulla. Takk til Henriette Westerin. Da har jeg gleden av å gi ordet til Oslos tidligere biskop Gunnar Stålseth.
Takk til dere som har tatt initiativet til denne markeringen. Det kjennes godt å være her, og jeg vet at det nytter. Gjennom årene har vi gått i tog mot rasisme og mot krig. Vi har vendt ryggen til nynazisme og antisemitisme. Og vi har våget de store ord om rettferdighet og fred. Vi har gitt begrepet nestekjærlighet en tidsaktuell klang i det offentlige rom. Vi står skulder ved skulder, kristne, jøder og muslimer, troende og livssynshumanister og mange andre. Også i dag står vi sammen for menneskeverd og toleranse. Hva er det som har brakt oss hit i dag? En islamistisk hatvideo, en demonstrasjon for sharia-lover i Norge, en taler på et kristelig partimøte. Felles for dem er en tone av trussel. Felles for dem er at de misbruker Guds navn for sine sekteriske fantasier. Vi kunne ignorert disse om det ikke var for at de vekker hos mange en uro for at vi er på vei tilbake til retorikken før 22. juli, tilbake til ånden fra denne grusomme dagen. Dessverre er det slik at religiøse og ideologiske ekstremister enda en gang har forsøkt å sette dagsordenen for samfunnsdebatten og fått fokus i media. Vi vet at det er et mindretall blant muslimer som skaper et skremmebilde av islam. Det er et mindretall blant kristne som skader kristendommen. Et forsvinnende mindretall, ja vel, men de skal tas på alvor. De representerer en utfordring til storsamfunnet, til politikere og media, til alle som har ansvar for fellesskapet. Vi må alle bli flinkere til å sette en positiv dagsorden, til å løfte fram det flotte som skjer hver dag i by og bygd her hjemme, der mennesker fra mange kulturer opplever at de er velkomne. Det flerkulturelle har gode kår de fleste steder i vårt land. Det finnes et utall gode fortellinger om harmoniske forhold mellom mennesker av forskjellige religioner og livssyn. Men felles handlinger mellom mennesker av forskjellig tro og livssyn kan i enda sterkere grad bli et kjennetegn for det flerreligiøse og flerkulturelle Norge som vokser frem. Det er vår fremtid som skapes nå. Men det finnes altså subkulturer, understrømninger som vi igjen er blitt minnet om. Hat og fordommer som lever i det skjulte, næres av uvitenhet, nører opp under konspirasjonsteorier, bygger falske myter, utnytter menneskers usikkerhet, gir et vrengebilde av andre menneskers tro og verdier, og saboterer egen religion. Et av budene som er felles for jøder, kristne og muslimer, er at vi ikke skal misbruke Guds navn. Det er dette som skjer når kristelige og islamister setter seg i Guds sted, når de presenterer et vrengebilde av Gud, når hellige skrifter leses som kilder til fordømmelse og hat. Det er viktig å stå vakt om ytringsfriheten. Ytringsfrihet er kjennetegnet på demokrati og et åpent samfunn. Ytringer er ikke bare ord, men symboler og klesdrakt, mat og væremåter. Noen er redd for at ordene fra julidagene om det åpne samfunn, om demokrati og menneskeverd, om respekt og nestekjærlighet, bare blir et tomt mantra når hverdagen melder seg. Ser vi ikke tegn til det allerede? Det kan bli slik om vi igjen lar politiske og religiøse mørkemenn sette dagsorden. De som vil ha oss tilbake til normalen, til fremmedfrykt og hat. Den viktigste kampen i Europa og i Norge i dag er mot ekstremister i alle religioner og ideologier. Mot fordommer som vil rulle historien tilbake til det mange forbinder med et middelaldersk mørke.
Deres mest langtrekkende våpen er ikke bomber og kuler, så grusomme de enn har vist seg å være. Deres mest langtrekkende våpen er frykt og intoleranse. Den viktigste arena er ikke gater og torg, men menneskers sinn og tanke. Fremmedhat, enten det har sin rot i et religiøst eller politisk forvirret sinn, eller bare uttrykk for mangel på kunnskap og dannelse, har ingen framtid. Framtiden hører toleransen til, slik det uttrykkes i FNs erklæring. Toleranse er respekt, aksept og verdsetning av mangfoldet i våre verdenskulturer, våre uttrykksformer og måter å være mennesker på. Å være sivilisert har fått en dypere mening etter 22. juli. Takk til Gunnar Stålseth. Da vil jeg gi ordet til Fremskrittspartiets tidligere formann, Carl I. Hagen. Vi lærte om ytringsfriheten av Voltaire. Han sa til en meningsmotstander at jeg vil bekjempe dine synspunkter og meninger til min dødsdag, men jeg er villig til å gå i døden for din rett til å ytre de meninger du har. Det synes jeg er en fin rettesnor. Meninger skal bekjempes med andre meninger. Holdninger skal bekjempes med andre holdninger. Ytringer skal bekjempes med andre ytringer. Men vi har, som flere har sagt, dessverre noen personer som går til voldshandlinger mot sine meningsmotstandere. Vi har ekstremister i alle ideologier, i alle religioner, i alle trosretninger. Og da er det viktig at vi som står for de samme grunnleggende holdninger om toleranse og respekt for meningsmotstandere, og som lover hverandre å aldri gripe til våpen, at vi står sammen og står opp mot våre meningsmotstandere, og særlig mot ekstremistene som de dessverre nå begynner å skape frykt i det norske samfunn. Et av de gode tingene i vårt demokrati har vært at landets statsminister, utenriksminister, forsvarsminister og stortingspresident kan gå fra regjeringskvartalet når som helst på døgnet rundt omkring og ned til Stortinget uten vakt. Nå, etter 22. juli, etter en video, etter andre handlinger, drøfter vi nå litt sånn småmurer rundt Stortinget, sikkerheten i regjeringskvartalet, og vi må gjøre noe rundt slottet. Det er en uting, og det er en utfordring for vårt demokrati om å stå oppreist for. For dess mer vi gjør, dess mer lukket samfunn får vi i stedet for det åpne. Men samtidig må vi ha sikkerhet for medarbeidere og de som påtar seg folkevalgte verv. Vi står foran en stor og viktig debatt om hvordan vi skal organisere en del ting som følge av disse hendelser. Og her må nasjonalforsamlingen treffe noen valg. Jeg har hatt gleden av å være med i menneskerettighetsutvalget, som har sett på menneskerettighetenes plass i norsk grunnlov. Og det vi har forsøkt, det er å få frem en del verdier, grunnleggende verdier, som alle i Norge skal stå sammen om. Jeg håper at Stortinget i 2014 vil slutte seg til en del av de prinsipper som vi nå ønsker å løfte inn i grunnloven. Rettigheter for enkeltindivider, retten til selv å velge religion, retten til å kunne skifte religion, retten til å velge ektefelle, retten til å ha i realiteten et demokrati, retten til å ha et trygt samfunn, retten til et godt familieliv i familien som en grunnleggende enhet,
Jeg håper at vi alle kan slutte oss til disse grunnleggende rettighetene som nå er foreslått, og stå sammen mot ekstremister av alle avskygninger, som er en fare for de verdier vi alle skal stå sammen om. Og jeg er glad for at denne markeringen, hvor vi står sammen mot ekstremister av alle slag, er tatt initiativet til, og håper at ekstremister av alle avskygninger merker seg dette. Takk. Takk til Carl I. Hagen. Da har jeg gleden av å gi ordet til stortingsvisepresident Akhtar Chaudhry. Hvem skulle tro at i 2012, i det opplyste Norge, og i det opplyste Europa, og i den integrerte verden, skulle stå her på Eidsvolls plass og markere mot ekstremisme. Men det er nødvendig. For en uke tilbake ble denne plassen, som hører til det norske demokratiet, til det norske folket, overtatt av enkeltindivider som truet våre verdier, som truet vår nasjon, og som truet vår trygghet. Det skal de vite, vi aldri skal la skje. Det norske folk vil aldri la det skje at ekstremistene overtar det offentlige rom. Du må vite at vi vil aldri trekke oss tilbake. De må vite at vi vil aldri gi dem det åpne rom. Vi har sett hvordan det går i de land og i de nasjonene hvor ekstremistene ikke svares tilbake. Hvor folk blir likegyldige, hvor de trekker et skritt tilbake. Da ser vi at nasjonene og sivilisasjonene blir ødelagt av ekstremistene. Vi vet at ekstremistene, de finnes i alle leire. De kaller seg muslimer, de kaller seg jøder, de kaller seg kristne, og de er i alle avskygninger. Men de skal alle vite at i alle deler av dette samfunnet så finnes det folk, modige folk, som ikke vil gi etter. Jeg er veldig stolt, og de bør se hvordan Stortingets forgår i dag ser, i motsetning til en uke tilbake. Vi står samlet. Vi er gjerne ikke mange, men vi er mer modige enn de som var her en uke tilbake. Og vi representerer hele spektret. Både vi som tror på en Gud, og vi som ikke tror på en Gud. Vi som har en hvit farge, og vi som har en brun farge. Vi står samlet. Dette er vårt svar til de som ønsker å ødelegge vårt samfunn. Ekstremismen er ikke ideologi i seg selv. Det er kun, og de er kun til stede når vi, de positive menneskene, ikke er til stede. Jeg er derfor veldig glad for at vi alle har funnet veien hit for å gi ekstremistene et klart svar. Vi vil ikke gi etter. Det skylder vi våre kommende generasjoner. Det står vi ved. Og denne kampen tar vi med full kraft. Takk for at dere kom. Takk til Akhtar Chaudhry. Da vil jeg gi ordet til tidligere generalsekretær i Human Etnisk Forbund, Lars Gule. I morgen er det markering av den internasjonale holocaustdagen. Dette skjer for å markere det kanskje mest ekstreme og groteske folkemord i historien, og for å minnes ofrene. Vi gjør dette i et forsøk på å lære av historien, for at ekstreme ikke skal skje igjen. Men det gjør det. Gang på gang. Torturen og mordene i Gulag
var ekstreme. Det var også Røde Khmers drapsorgie på egen befolkning i Kambodsja. Denne utryddelsen av såkalte klassefiender skjedde etter holocaust. Som om intet var lært. Massemordet på muslimer i Srebrenica og forsøkene på etnisk rensing i resten av Bosnia var også ekstremt. Et uttrykk for den hatefulle nasjonalismen som igjen vokste fram i Europa bare 50 år etter holocaust. På samme måte var den etniske rensingen av Palestina i 1948 og apartheid i Sør-Afrika fram til 1990-tallet også uttrykk for en ekstrem politikk og ekstreme handlinger. Eksemplene kan mangfoldiggjøres, og terrorisme er et av de tydeligste uttrykkene for våre dagers ekstremisme. Angrepene på Twin Towers i New York 11. september 2001 står som et makabert høydepunkt for slik ekstremisme, mens Anders Behring Breivik brakte den til oss 22. juli i fjor. Det er lett å sette opp tortur, drap, etnisk rensing, terror og folkemord som de mest nærliggende eksemplene på ekstreme handlinger basert på ekstreme ideologier. Men dette er feil. Dette er ikke de mest nærliggende eksemplene på ekstremisme. Tortur, etnisk rensing og folkemord er ekstremismens ytterste konsekvens. Men det er ikke der det begynner. For ekstremismen omfatter langt mer enn de ytterste konsekvensene. Så fort vi inntar posisjoner som innebærer vilje til å krenke menneskeverdet og de grunnleggende menneskerettighetene, har vi beveget oss inn i det ekstreme. I USAs sørstater innebar segregasjonspolitikken og for svarte en systematisk og offisielt støttet moralsk ekstremisme som varte til midt på 60-tallet og viss konsekvenser det amerikanske samfunnet fortsatt sliter med. Har vi vært så mye bedre i Norge? Den norske stat, med hjelp fra den norske kirke, forsøkte å utrydde samene som folk gjennom kulturelt folkemord. Det er ekstremt å nekte barn å snakke sitt morsmål og skulle utrydde en kultur gjennom fornorsking. Denne offisielle ekstremismen varte også til 1960-tallet. Samene er heller ikke den eneste minoriteten vi i Norge har forsøkt å utrydde. Ikke fysisk, men i kulturell forstand, gjennom ulike politiske tiltak. Men vi kan da ikke sammenligne norsk politikk overfor samer med tortur og drap og endog holocaust? Nei, det er sammenligninger vi skal være forsiktige med. Og likevel, jo, det er grunnlag for visse sammenligninger. For ekstremismen begynner når viljen til å krenke menneskeverd og de grunnleggende menneskerettighetene omsettes i praksis, uansett hvordan dette skjer og hvor forsiktig det enn begynner. Det er derfor det er grunn til å advare mot den antisemitismen vi i dag ser i det norske samfunn, ikke minst i skolen, og dessverre blant alt for mange elever med innvandrerbakgrunn. Det er selvsagt også like viktig å advare mot den islamofobien som florerer på internett, og som alt for mange med muslims bakgrunn opplever. Både antisemitismen og islamofobien henger nøye sammen med rasisme. Det er en illusjon å tro at vi er fri for dette i vårt land. Dessverre er nok også rasismen i ulike varianter og praktisert av enkeltpersoner så vel som offentlige myndigheter mer utbredt enn vi liker å tenke på. For diskriminering på grunnlag av etnisk opprinnelse, livssyn, politisk ståsted, kjønn eller seksuell legning er moralsk uakseptabelt, ja nettopp moralsk ekstremt, uansett om det er mange eller få som praktiserer slik diskriminering. Lærer vi aldri? Det ser ikke slik ut. Ekstremismen kommer i mange utgaver, politiske så vel som religiøse. Når man tror man har den politisk-ideologiske sannhet, og eller Gud på sin side, synes det ikke å være noen grenser for de grusomheter som kan begås. Hatet er den politiske, ideologiske og religiøse ekstremismens følgesvenn. Det er derfor vi er her i kveld, for å protestere mot hat og ekstremisme av alle typer i det norske samfunn. Men en demonstrasjon mot ekstremisme og hat er også en demonstrasjon for noe. For menneskeverd, for menneskerettigheter og for demokrati. Dette er verdier vi kan og skal forsvare på tvers av politiske og livssynsmessige grenser. Det er det vi gjør i kveld. Takk skal dere ha.
takk til Lars Gule. Da vil jeg gi ordet til samfunnsdebattant Louisa Luhibi. Kjære alle sammen. Jeg vil først takke for støtte og engasjement i kampen mot ekstremisme. Det er en lang og tung kamp, og det krever enorm tålmodighet. Om det er høyre, venstre eller islamistisk ekstremisme, så skal alle bekjempes. Ekstreme ytringer og ekstreme handlinger er et forsøk på å rive ned demokratiets grunnmur. Vi har alle et ansvar for å imøtegå disse handlingene. Både politiske partier, samfunnsdebattanter og hver og en av oss. Vi fikk alle med oss at de få som møtte opp på demonstrasjonen til 7. januar ikke representerer muslimer i Norge. Flertallet talte imot. Som en kommentator skrev, 0,02% av alle muslimer demonstrerte. Det er mer alkohol, 0,08 i kefir. Vi skal møte hatefulle ytringer med det beste våpenet vi har. Vår frihet og vår samhold. Men også gi dem motstand ved å ikke trues til taushet. Og markere vår avstand fra ytringer som oppfordrer til trusler, vold og drap. Vi skal fortsatt være gode naboskjæringer og møte ekstreme ytringer med dialog, fakta og kunnskap. Alvorlig sjikanering og trusler skal anmeldes. Vi kan alle gi et bidrag her. La oss vise den kjærlighet og samholdet vi markerte etter 22. juli i kveld, og vise at vi står sammen mot hat og ekstremisme. Det er sterkere enn ekstremistenes ytringer. Takk for oppmerksomheten. Takk til Louisa Luhibi. Da vil jeg gi ordet til tidligere generalsekretær i Islamisk råd, Soheib Sultan fra Antirasistsenter. Tusen takk. Først av alt vil jeg takke arrangørene for dette. Jeg vil takke dere alle som har dukket opp her i dag. Det er kaldt, og jeg har ikke tenkt å holde dere her lenge. Mange kloke ord er allerede sagt, og gjenta dem synes litt unødvendig. Og jeg tror at vi må komme til en erkjennelse. Den erkjennelsen er, altså hvorfor er vi her i dag? Vi er her både, som det har vært nevnt, for å protestere mot de som inntok denne plassen for vel en uke siden. Muslimer med veldig ekstreme standpunkter. Vi er her for å markere avstand til den ideologien som sto bak terrorangrepet 22. juli. Vi er her i dag for å markere avstand til den ideologien, det hatet som lå bak drapet på Benjamin Hermansen. Vi er her for å protestere mot ekstremisme. Ekstremismen i seg selv ligner veldig mye på hverandre. Hvis vi ser på ulike ekstreme ideologier, hva de gjør med folk, hvordan folk beveger seg inn i de, og hvordan de få som greier det, greier å komme seg ut av de, så ser vi at likhetene er flere enn ulikhetene. Og det tror jeg er en viktig erkjennelse. Slik at det er ikke den ene eller den andre typen ekstremisme, det er ekstremisme punktum som er problemet. Og jeg tror at når vi har kommet til denne erkjennelsen, så ser vi at kampen mot dette ikke kan føres av en enkel gruppe, men av oss alle. Det som er veldig flott med å se ut mot dere i dag, er å se den bredden som er representert. Ikke antall personer, men hvor mange ulike personer som har kommet sammen for å si at vi sier nei til ekstremisme. Jeg tror også at det er viktig at vi beholder noe av den gløden som folk hadde like etter terrorangrepet. Etter ekstreme hendelser så finner folk sammen. Men da er det viktig å holde ved den følelsen, også når hverdagen inntreffer. Det har også vært nevnt tidligere viktigheten av å stå opp og si imot. Vi har sett at dessverre
så det ikke mulig å tie ekstremismen ihjel. Vi kan ikke se bort ifra dem og håpe at de forsvinner. Det gjør de dessverre ikke. Men det nytter å stå opp, det nytter å snakke imot, og det nytter å ta ordet for å si at dette er noe vi ikke er enige i, dette er noe vi ikke ønsker, og dette er noe vi vil protestere mot. Tusen takk for at dere kom. Takk til Shuaib Sultan. Da vil jeg gi ordet til kveldens siste taler, Guri Melby fra Venstre. Kjære alle sammen. Som mange har sagt før meg, så kommer ekstremismen i mange ulike former. Men det de har felles, det er en forakt for demokratiet, for våre verdier, for ytringsfrihet og for religionsfrihet, og for tanken om at enkeltmenneske betyr noen ting. I grunnloven så står det: ytringsfrihetens begrunnelse er sannhetssøken, demokrati og individets frie meningsdannelse. Derfor så betyr mer demokrati også mer ytringsfrihet. Vi skal ikke gjemme bort de ekstreme holdningene. I stedet så skal vi lokke dem fram fra skjulestedene, fra anonyme YouTube-kontoer og fra lukka nettsteder. Vi skal få dem fram i lyset, og vi skal møte dem med frie ytringer og en åpen debatt. Det er ikke sikkert at de mest ekstreme fanatikerne lar seg overbevise av en fri og åpen debatt. Men når en terrorist distribuerer sitt manifest, så er det fakta og kunnskap, og ikke sensur og forbud, som gjør at vi kan avsløre paranoiaen som gjennomsyrer dokumentet. Og ved å avkle retorikken, så bidrar vi til å hindre rekruttering. Og når standpunktene gjennomlyses, så bekjemper vi radikalisering. Alt det her er det ytringsfriheten som sikrer, og alle vi som benytter oss av den. Vi har alle et ansvar for å bekjempe ekstreme holdninger, samtidig som vi må verne om våre viktigste friheter. Og vi som er politikere har et ekstra ansvar. Vi må sikre ytringsfriheten, også når det er ubehagelig. Vi må skille mellom det vi misliker og det vi vil forby. Likegyldigheten er ekstremistenes beste venn. At vi stille tåler den urett som ikke rammer oss selv, at vi aksepterer hets og trakassering så lenge det ikke går utover noen vi kjenner. Men vi som står her, vi har lært av 22. juli. Vi vet at det motsatte av likegyldighet, det er engasjement. Og ingen av dere som står her i dag er likegyldig. Vi har klart det før. Vi har kvittet oss med voldelige og ekstreme ideologier. Vi har klart det ved å møte opp, med å ta til motmæle og ikke la oss true. Det er en kamp som ikke er vunnet en gang for alle, men som må vinnes på nytt hver eneste dag. Takk for meg. Takk til Guri Melby og alle dere. Jeg vil avslutte denne markeringen med en sitat fra Hans Majestet Kongens nyttårstale. Vi trenger å utvikle våre evner til å lytte til våre meningsmotstandere, til å sette oss i deres sted. Hva er det som driver deres meninger fram? Hvor kan vi finne felles møtepunkter? Jeg tror dette er gode råd til oss alle, og kanskje også til media som forvalter så mange viktige arenaer for det offentlige ordskiftet. Takk for meg, og vel hjem.